Velkommen til hese heiskonsert for tonlistamannen Kara Beck. Vi hørte Aldebarna framføre oktettene Prelude og March, som Kari skriver til Aldebarna i 1995. De leikande våre Andrea Hendriksdotter fløyta, Daniel Rai klarinett, Paul Solstein Hodn, Samuel Pedersen violin, Jan Festerstein violin, Andreas Restorff cello, Johans Andreasen klaver og Olaver Jakobsen gitar. Bernhardur Wilkinson stjøtnei. Senast i 40 årene har Kari Beck haft en sentral leiklod i førskund tonlagaløyve. Kari var i nekvar kårlærer til Vestmannadsangkåre, og i flere omføren til Torsnar Kammarkåre og Tarira, og det senast i årene har han sammen med Bjarnar Restorff stjøtna Torsnar Mannskåre. Og i flere år har han eisende sammen med Johanne Johansen, tidsjer av Gentekaren Kantos. Og låt deg fjør fralige fløv ur hånden. Kari hever eisne vært visken innan instrumentala tonelagen. Sommartoner ble langt av 15, et satt lokomotiv i nutøyere tonelagen. Og Kari man ødel åren hava skriva noe versk til festivalen. Et av hattarpunkten og hans løsleis som tonasmy motivera, ta gittna symfoniorkester til BBC i fjør framførte tonliste eventyret Vaja vind, i tekstet til Rakel Hemsdal. Vi får nå at høyre Vestmannadsangkår, som Kar Mongar var leier til. De kommer kanskje nå. Medan jeg gikk inn, så kan jeg lese en halsan som Kåre hever til Kara. Gå Kåre, til lukke vid enon. Vi lante til i 20 av 2,5 åren. Som regel hilde vi av 8 til, men lort helder. Takk for lekene som levde slik hoa under staur, for gjerrar eia, så vi tog imot vi miklar glede, og som enn hever et særlig sted i okra gjørston. For stormdomne som var meira a kalla en marra. For avbjørngar du kastet okkone dui, tog var kastet ongat så lengt at vi ikke kom på torstater. For tunna stedigheit, donaskap, oppfinnsømme, avgruttne, tutt tollne, tutt bloja linte, gestalutne alla ter avgløymande løtnar av kyrkjeteie. At trett hesne alla vendingarna, konserterna, alla utanlandsferierna, som alla var framur, vel til rattalagtar, og vi vel valgtar sangskra, og som oftast eiste vi danseskra, og vi vilde nega. Og så ikkje gløyma ballene. Minner for løyve, til løyvgjevand for Kåre, vi 8 til øtles i årene. Vi kjenner okken heppen. Du er løyve i bygdakåren, til vi øtles samtom. Hjertelig et lukke. Vestmannadsangkår fer under lasle av Ranve Matras Olsen er syntja nu blomar av Moldon vi tekst etter Reindal, som Kåre i fjør skriva i til Vestmannadsangkår. Og så har vi kårklassikeren Lætjan fra 1996 ved åren Tja Krisha Matras. Gjør så vel.
Vi takka Vespana Sankari og Randvi Matsas Olsen for sangen. Så igjen får vi da høyre Torsjana Kammerkår. De kommer nå. Kammerkåri hever hesa halsan til Kara. Kari hever kåleier til Torsjana Kammerkåri i 2 omførum. Fyrst nøkker år i 1750 og så igjen nøkker år i 00. Kari var sera mennande for kåre og framførte kåre negg av Karas tilfære til årene og var kåleier til Tjåkon. Eisne var kåre et 2 utenlandsferie ved Kara som kåleier. Han fyrra 1958 til tyska byen Osnabrück og den satte til svenska byen Uppsala i 2006, her kåre lottak av Norrklang kårstevne. Av Norrklang kårstevne hei Torsjana Kammerkår tar yngst og sangarner, men det sier mer om alderen av lottakerne i hinekåren enn om alderen til sangarnen til Torsjana Kammerkår. Tonlagen til Kara faste totter til Kammerkåren, og det er nok ikke en konsert fra vi til kåren, utan at et eller flere verskansere vi i skrån. Vi får høre Torsjana Kammerkår synsja Hegren, som Kari skriva i 2005, et kinesisk isching, som Jan Sturstod til først. Så gjerne hører vi Visitatio Elizabeth Song fra 2002. Teksten i Lukas 1. kapittel, ørendene 24-45. Abba dotter Kara Sanna Beck Høydalsinger Solo, sammen vi Jasper Gottesen. Bernardo Wilkinson Stjøtnar, gjør så vel.
Så får vi alltid höra tonlagar ur aldebarnet framföra. Jesus för vi det Strutjekvartetterna Valsur Anchesins riddare från 2008. Strutjekvartetten bygger av grein tja hennes kampan i samband med bankakreppena i 2008. Så är det detta citatet. Stateren enda som tjänar tja en stat som ikke skapar vire, men futsalige sabeblører som utnyttar bresta, tøyna millioner av mannalagna. Til leikande er Samuel Petersen, Jan Fessestein, Angelika Hansen og Andreas Restorff. Gjør så vel.
Vi får nemlig høre mer til alle barna nå. Kari hever helt fra början skriva hopen at hun lager til nettopp alle barna. Og i 2004 gav orkesterfløvene at det undergjør ut vid tonelagsjonen. Når alle tonelaggerne og alle barna har spalt, og såles ikke Kari og Jøgn. Sommertoner, alle barna og Kari Beck har sammen vært en tøyende parter av føreskon nøytøyer tonelags. Kari har vært aktiv helt fra början av ta symfoniorkester börja spela och onkel nämnde att han var vid till den första konsertframförseln tja för symfoniorkester in absentia. Då han flög upp hiver för fick inte lätt. Han skulle göra vi. Nu får vi då höra Ja, det kommer beina vi. Så skal jeg fortelle en vittighet med igjen. Nei, jeg kan fortelle at vi får høre alle barna spille 3 øyne, Asker og Embla fra 2008. Verste var tilnevnt Tonlesalon Norland Rosses i 2012. Nå vil alle barna manna vi Daniel Rai, klarinett, Jost Bostak, fagott og Jans Andreasen klaver. Gjør så vel.
Vi takka aldebarene. Vi fra nå å høre Tarira under Lasle av Sundar Rasmussen. Og de kommer her. Tarira har sendt hese halsan til Kara. Gau Karen, hjertalig til lukke vi holdt fjersar av denom. Vi til Tarira skjera fein og samstarbe vi har haft vi til. Mittel anna i samband vi fløyopptøker, her vi det var sunnkje flere av hans sangen inn, bøylekingar av noe verskene, og ikke minst togjerskai i 2014, da han var kålærer til Tarira, og vi framførte flere av hans verskene av konsert i Vestmanna og i Vestkirkene. Her og fram kan nevnes kålærerskai, kårstevna, og jeg kvarer mengan jeg vil trakka til at stjøtna ta tørveren brottligere utkommen. Tarira hever stått seg alltid omkring sang tja Kara skronne, og eisne av konsertføren sanger hans vel ombåer. Kara rekar så avmyndelig vel stemningar, harmonier og klanger i tjokken føringen. Jeg synder iver mål og tau alltid en glotte. Halde man kan sia at han hever vært eit av eltavnarsgolden i nødkjare tøy, som hever ment ein førskan kaurklang og samleika. Vi høyra Tarira Sintja, in principio at verbum fra 2004, teksten i Johannes evangelium, kapittel 1, vers 1-5, og nå sutt jeg ikke. Så gjerne Sintja teg i kaurusødingsna, Brådsostitlan Biljan Bla, vi lærnen kjær en dal, og Hans Andreas Djurs i teksten. Sånn Leif Rasmussen stjøtnar, gjør så vel.
Sørsta paddelen kvöld verer Torsjana Mannskår, men vi boja løyde sinter til onker skal skifta kjørste. I mejan kan jeg lykka handa Kara blommetisse som Vestmannasankar skulle haft handa der fyrir kvöld, men det kommer nu. Et slukt tiltak som hetta krever eisne futjalian stol, og jeg skal takka Norrlandhusen, Mentnargrunne Landsens, Stiftsgrunne Førja Stiftsjøden, Torsland kommune, Kåta Førjar, Kaursamband Førja, Segarias Gottesen, Barbara Rekve, Liv Arke, Klaverstemmaren, Alla Jakob Doimon, og så skal jeg nevne at Samuel Black tekna i plakatene. Atana konsertene, her var systrar oppe en av løt i atana konsertene, så høver vi at kjeipa seg okkurst og halsa på Kara. Konserten er strømt, eller er strømt, så hun kan suttjast atter, og ikke nok, hun kan suttjast atter som han ikke tar. Så halte vi fra satse på at Torsjana Mannskår til reier. Her kommer Torsjana Mannskår. Vi prøver. Ja. Tar munnen for å komme. Men jeg boja, så kan jeg bare si at Torsjana Mannskår, nu kommer der. Torsjana Mannskår har eisne sendt en halsan til Kara, og hun kommer her. Bjarne Restorp har vært kårlærer til Torsjana Mannskår, så gjennom stånene i 1946. Etter å ha vært ensamhalle kårlærer i Nekvar, valgte Bjarne i 2012 å heite av Kara Beck, at gjøres vi stjøtnare til kårene. Hette vi helst vi til at give kåren en fjoltøtt av sangskra, vi mongon vøkron sangon til Kara sjolvon, men sannelig eisne mongon vøkron svenskon sangon og øren spennende tilfære. Som kårleiere Kara Sera nærlagter, og ta mannskare som til tøyer til holdt trusmanns, ta for eisne loja velkvalt. Ikke alltid lett å styre, og hvis det ser at Kari hever, om ikke jobbstål, så øyla godt tål. Og vi går norsle av hesson tålet kommer vi oftast om mål. Og det kunde man ta yngster at han smekka i nevan og glepsade, men det ligger hun så fjerst. Torsjana Mannskår synker Snjålyse, her at det taler om kårutsetting av Leger Reindal, og vi tekster til Hans Andreas Djurus. Kåre gjør de hese utsettingene i 1985. At enda har vi gjerne eia fra 1994, vi tekster til Thomas Napoleon Djurus. Bjarne Restorp skjøtnar. Gjør så vel.
Jeg pura malleser, og tog har vi skrivet sin nye. Ellers har jeg ikke funnet på en eka. Jeg pura det offeren sjående jeg oss ned. Hvordan jeg og alle har gjort for at henta løtene skal være så røyk og hjertet nemande, hofarslig og musisk. Så stora takk til Tarira, Torsanda Kamakor, Vestmanna Sangkor, Torsanda Manskor og tikkun i altebarene. Og stora takk for at det som koronatøyen som gjør det så trupelt å savne folk, vil jeg sette tøy av det venjes av konsertene og framføre tonelager så høvnstøy som vi har hørt til kveld. Særlig skal jeg takke min vøkre og evnerøyke og musiske døtron, som jeg har funnet på alt det her, og har kjipet for Jesus. At kanskje 100 folk, mer enn 100 folk har vidt om dette tiltak i langere tøy, og æren fratte nækka en etlen til nødkjenta. Det vel klart at ikke anker er å tale i seg. Jeg har så ikke varnast at det så størst tiltak var i ombunna for enn 11. september. En for takk for i alt sommål, bei tonleikar, sangarar og avhørar.